kontroll på. Nikolaisen mot Antonsen. Legg den inn på bakerste. Der er Gajon Phillips. Njussen videre til Nikolaisen. Tilbake til Phillips. Og han setter den til. Så kommer han seg forbi på den også, Spence. Han har jo kjempefart, som vi ser. Reginiussen. Han får satt den til 3-0. Sitter. Denne omgangen blir spennende å se om det har noe å si for banen. Ute på siden har vi en duell. Går forbi keeper. Og så er det mål. Og det er... Setter fart ned på siden. Fint det var det. Legger inn. Og så sitter... Det er Dyer igjen. Og så ute på siden utfordrer. Og så sitter han igjen. Skal det komme et skudd da? Gjør det. Blir blokkert. Og så da. Og så sitter... Seg opp. Da slår igjennom. Lykkes ikke. Ness. Ness til Markovic. Til Edvardsen. Kommer mot keeper. Skrår vinkel. Der sitter han. To divisjoner forskjell forrige sesong. Senja, ny opprykka. Så kommer det en mulighet. Og så triller han inn en mulighet her. Ja. Til Hammersland. Hammersland kan sette 2-0. Og så gjør han det. Den er mindre, sant? Så har vi også det som heter den farlige 2-0-ledelsen, og så kommer 3-0. Det kan bli en blytung start på andre divisjon for Senja. Og så er det en kanonskåring fra Valdes. Man er mer distinkt på løp, og den er vakker. En ny vakker skåring. Ja, det er en vakker, vakker. Retur, og så kommer 6-0. Bankes det til, og der er det scoring! Pedersen mot Idrissi! Og det er en strålende redning, men det er ikke over, og der er det 1-1! Kontroll på den, Pedersen på skuddhold, går for skuddet, og den seila i krysset! Fra Aksel Pedersen! Bruka det, så kommer innlegget mot Idrissi, og der er den til slutt i mål! Siste kampdag i første runde av PostNord. Det ble 3-0. De La Veris slår inn, og der er første mål i kampen! Det er en god ball, Kåsa kan gå for skuddet, gjør det, og der er han to målskårer! Godt gjort av Samuelsen, vis hvilket nivå han har. De La Veris drar seg forbi to, så kommer skuddet, og der sitter tre! Men enn så lenge så har de kontroll, Odd. Samuelsen inn på første, og der står det 4-0! Lirkesten inn. Og så sitt nummer 5.